et barns rettigheter mindre verdt hvis en eller begge foreldrene innvandrere? Rødt mener at staten har et spesielt ansvar for å beskytte de mest sårbare blant oss. Barns rettigheter nært knyttet opp mot kvinners rettigheter. En god oppfølging både før, under og etter fødselen en enormt viktig del av kvinners helse, både psykisk og fysisk. Nylig fikk vi høre at Mustafa blir kastet ut. Han far til en 6 uker gammel baby som ble født her I Bergen. Rødt mener at vi ikke kan rive familier fra hverandre, spesielt hvis de har en familieinnvandringssøknad under behandling. Rødt krever en solidarisk familieinnvandringspolitikk som setter kvinner og barns rettigheter I fokus, og som gir dem en faglig forsvarlig barseltid, også innvandrerfamilier.